Podcaster har jo blitt ganske populært de par siste årene. Det virker som at egentlig så å si alle har eller har hatt en podcast på et eller annet tidspunkt. Er du interessert i et tema, egentlig et hvilket som helst tema, seiling, vin, snø, historie, krim, krig, økonomi eller fotografi, så finnes det sikkert en podcast der ute om det. En av grunnene til at det er såpass mange podcaster der ute er jo at hvem som helst kan starte en. Du trenger ikke å pitche ideen din til noen, du trenger ikke å få tillatelse fra noen. Du trenger bare en idé, litt lydutstyr, gjør litt research, og så er du i gang. Så i denne videoen skal vi gå litt over alt du trenger for å starte din egen podcast, fra hvilket utstyr du trenger til hvordan du kommer på en idé, hvordan du intervjuer noen, og hvordan du publiserer podcasten din der ute. Det første du trenger er jo en idé, et tema podcasten skal handle om. Det burde være et tema du bryr deg veldig mye om, et tema du er nysgjerrig på å vite mer om også. Ta med folk på reisen din, det er veldig viktig. Entusiasmen smitter lett, og er du spent og engasjert og interessert i hva du snakker om, så blir lytterne dine også det. Så start med et tema, en hobby, en lidenskap eller et eller annet som du elsker å snakke om ellers, og putt det inn i en podcast. Hvis du skal starte en podcast alene, så skriv gjerne opp en liste med gjester du ønsker å intervjue. Å ha en podcast er egentlig en veldig fin unnskyldning for å nå ut til folk du synes er interessant og har lyst til å snakke med. Og spør alle på den listen. Folk er mye mer positive til å delta enn du tror. Vi har egentlig aldri fått et negativt svar av noen av de vi har spurt til å være med på fotobåden. Og det er mest fordi at fotografer har en enorm lidenskap for faget sitt, og de elsker å dele den lidenskapen med andre. Så handler podcasten om et tema du brenner for, vil det være mye enklere å få folk til å høre på, og det vil også være mye enklere for folk til å være med på podcasten. Hvis dere er to stykker som skal co-hoste, så kan det være lurt å dele opp rollene, hvor en av dere representerer publikummet, altså dere stiller spørsmål som dere tror lytterne deres lurer på, og så svarer den andre. Så kan dere bytte på det hver episode. Så da er ideen på plass, og dere er klare til å spille inn deres første episode. Men da trenger man litt lydutstyr. Du trenger ikke det mest avanserte utstyret for å ha god kvalitet på lyden, men det er veldig viktig å ha det riktige utstyret. Så la oss starte med det viktigste, altså mikrofonen. Her er det jo veldig mange gode mikrofoner å velge fra. Det er bare veldig viktig å velge en mikrofon som kun fokuserer på å fange opp lyden som er rett foran den. Så en mygg for eksempel kan fungere, men er ikke det beste alternativet til en podcast. Det beste er enten en dynamisk mikrofon eller en kondensatormikrofon. En dynamisk mikrofon fanger opp mye mer av rommet, altså den er litt mer sensitiv da, på godt og vondt, og bør brukes under forhold der man har kontroll over alle lydene rundt seg. Så hvis du sitter i et studio for eksempel, sånn som dette her, så går en dynamisk mikrofon helt fint å bruke. Hvis du ikke har tilgang til et slikt rom, så kan en kondensatormikrofon være riktig for deg. Frekvensområdet på en kondensatormikrofon er litt bredere og jevnere enn på en dynamisk mikrofon, så du trenger ikke å være like oppmerksom på støynivået ditt. En kondensatormikrofon er ofte litt mer følsom da, så derfor så ser du de ofte montert i en sånn type shockmount for å hindre at vibrasjoner ikke blir fanget opp i lydbildet ditt. Husk også at en kondensatormikrofon trenger strøm for å fungere. De fleste opptakere tilbyr dette her, men si du plugger inn en kondensatormikrofon i en mikser, og du ikke får en signal, så skru på Phantom Power. Er dette bare forvirrende, og du ønsker å være på den sikre siden, så har vi i butikken vår et utvalg med mikrofoner som er designet for podcasting, som du nesten ikke kan gå feil med. Til fotobåden for eksempel, så bruker vi røde Podmic, den her, og den funker veldig bra. Det er en dynamisk mikrofon. Men uansett hvilken mikrofon du velger, så er det alltid viktig å være nærme nok, selvfølgelig. Gjerne cirka en knyttneve under mikrofonen er veldig bra. Hvis du kan, unngå også store rom og nakne vegger, da spretter lyden overalt, og du vil risikere mye støy og ekko, nesten egentlig uansett hvilken mikrofon du har. Så velg gjerne et rom med gardiner på veggene og tepper på gulvet, det funker alltid veldig bra. Eller det du kan gjøre er å lage deg et lite fort, så du bare setter opp gardiner, dyner, håndklær, egentlig hvilket sånn stoff som absorberer lyd, og så har du mye bedre resultat med en gang. Du kan også investere i akustikkplater som vi har satt opp i studio her. De vi har her er ganske kule, for du kan også gjemme kabler i dem. Med mikrofonen din så trenger du også selvfølgelig da en XLR-kabel. Her er det bare lengden på kabelen du trenger å tenke på egentlig. Det er egentlig ikke så mye mer å informere om det. Så det neste du trenger da er jo en eller annen form for lydopptaker. Her er det også veldig mange fine alternativer å velge fra. Det har kommet veldig mange kule produkter i siste. Du kan gå ganske langt med en vanlig Zoom-recorder, sånn som denne her. Zoom har også et portabel podcaststudio som heter PodTrack P4. Den har fire individuelle utganger til hovedtelefoner, og også fire
eventuelle innganger til mikrofoner. Den har mulighet til å koble til mobil til eksterne intervjuer. Den har 4 pads, hvor du kan laste inn jingles, introer og andre lyder. Og den går også på batteri, som er ganske fint. Men den har også USB-C-inngang, hvis du ønsker å koble til strøm. Da. Så du kan ta på minikort, eller rett inn i en PC, også via USB-C. Ganske genialt produkt for de som ønsker å være ganske mobile. Du får også en Podtrac P8 for de litt større innspillingene. Den har da 8 XLR-innganger, og du kan blant annet redigere og eksportere fulle podcaster rett fra opptakeren. Ganske kult. Så har vi fra Røde Podcaster Pro. Den bruker vi til fotopodden, og den er så enkel å bruke av til og med jeg skjønner den. Og det sier litt. Her kan du velge hvor mye du ønsker å styre selv med effekter og kompressor og alt det greiene der, men du kan også la podcasteren gjøre jobben for deg. Du kan, som på Podtrac fra Zoom, velge multichannel recording, altså hvor du får hvert individuelt spor ut, pluss en master stereo mix med alle sporene i én. Så du kan begynne å redigere og mikse og trikse litt på PC-en din, men du trenger ikke å gjøre det da. Du kan bare laste inn intro, jingles og andre lyder på padsene her, og så aktiverer de effektene du ønsker på hvert spor, trykk record, og du er i gang. Så da er alt på plass. Du har en mikrofon, en opptaker, og du har en idé. Du har bygd fortet ditt for å få god lyd, og du er klar til recording. Selv om det ikke er noen særlige regler på hvordan en podcastepisode burde være, er det fortsatt noen ting man burde være bevisst på. Som for eksempel unngå sånne bekreftelseslyder som vi ofte gjør. Det er sånn veldig naturlig for oss å si ja, ikke sant? Ja, ikke sant? Ja. Alt det der er veldig forstyrrende å høre på for lytterne. Så øv bare på å nikke og være enig helt stille. Det er vanskeligere man tror. Prøv heller ikke å avbryte hverandre når man prater så mye. Ikke bare under en podcastepisode, men generelt også. Hvis noen snakker, så er det litt frekt å avbryte dem. Hvis de er midt i en historie, så bare vent til de har snakket ferdig. Vi har ikke dårlig tid her. Og selvfølgelig, hosting, harking, smatting og andre kroppslyder er ikke noe særlig digg å høre på heller. Så gjør det du kan for å unngå dem. Det er også veldig fint å ha et litt manus, altså sett opp en liste og temaer du ønsker å snakke om i hver episode, men ikke føl at du trenger å være låst til manuset ditt. Hvis samtalen går i en interessant retning, som du ikke hadde planlagt, så utforsk den og la samtalen bare gå. Det er bare å gå tilbake til manuset ditt hvis samtalen dør ut. Episoden kan gjerne deles opp i kapitler, for eksempel, så kommer det en naturlig pause i samtalen, putt inn en liten jingle, gå over til neste punkt i manuset ditt, og så bare fortsett. Det kan altså være lurt å lage en testepisode, altså en pilot, for å finne formen til podcasten din. Hør på den, lær fra den, bli bevisst på feilene dine, og så spill inn episoden på nytt hvis du må. En podcast er jo først og fremst lyd, men hvis du har mulighet til å filme podcasten, så vil det åpne opp veldig mange muligheter for å markedsføre podcasten din. Videoklipp har mye større sjanse for å fange oppmerksomheten til folk, og ved å bare ta ut et klipp fra podcastepisoden som oppsummerer litt om hva episoden handler om, så vil du få mye mer oppmerksomhet. Og hvis du setter opp muligheten til å filme, så kan du også kjøre livesending på YouTube veldig enkelt. Det er bare å koble alt inn i en ATM Mini for eksempel, og så har du ditt eget liveshow, som er ganske kult. Så går vi over på publisering. Hvor skal man laste opp podcasten sin, og hvordan får man folk til å høre på den? Heldigvis så slipper du å manuelt laste opp podcasten din på hver eneste plattform du ønsker å ha den. Det er mye enklere enn det. Du trenger bare registrere deg på en podcasting-hosting-tjeneste. Der laster du opp podcasten din, så blir podcasten automatisk publisert på en rekke nettsider. Som for eksempel Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, SoundCloud, Podtail, alt skjer automatisk. Så gjør litt research, finn frem til den hostingtjenesten som passer best for deg, og så er du i gang. Så da er podcasten din klar til å deles og klar til å lyttes på. Dessverre så holder det ikke bare å dele på Facebook, og så er du ferdig. Du kan gjerne gå litt lenger og starte en egen Facebook-page for podcasten, hvor du deler klipp, bilder, du lar lytterne dine komme med forslag på episoder og temaer som de ønsker at du skal ta opp. Ta de med på reisen og gjør podcasten interaktiv. Det er veldig viktig. Og så er det også viktig å være veldig stolt av det du har laget. Ikke være redd for å virke mastet med delingen din. Hvis alle andre kan dele hundrevis av bilder av kidsa sine på sosiale medier, så kan du dele podcasten din. Det burde du få lov til. Og det viktigste av alt, vær tålmodig. Gjerne unngå å se på tallene og statistikk de første 20-30 episodene, men bare fokusere på å produsere nye episoder. Det beste du kan gjøre er å etablere et bibliotek med innhold som nye lyttere kan gå tilbake til og høre på, og så bygger du opp et publikum over tid. Så hvis du produserer nye episoder jevnlig, så vil du sakte, men sikkert, ha en vellykket podcast.
Så jeg håper denne videoen har vært nytt for deg. Hvis du har en podcast, så del den gjerne under i kommentarfeltet, så vil vi gjerne høre på den. Og hvis du har flere spørsmål om podcaster eller kamera generelt, så skriv det under eller send det til info@foto.no, og så ses vi i neste video.